kveld på dere alle sammen. Endelig fredag igjen. Da det bare å finne fram brennevin og sprøyten og tabletten og kjøre full weekendlobotomering. Og til dere ute på bygdene, fram med hjemrenten, kjør full tank, finn fram hagla og begynn å rydde i den nærmeste familien. Det kommer i avisene på mandag, vet dere. Og skulle det være noen fundamentalistiske muslimer der ute som sitter og sliter litt med den norske weekendtradisjonen, så har jeg et svinaktig godt tips til dere. For eksempel dere på den iranske ambassaden. Hei, hei forresten. Det nemlig slik at forlaget Gyldendal nå planlegger å gi ut Koranen som tegneserie. Med Asterix da i hovedrollen som Muhammed. Så hvis dere vil ha adressen til forlagssjefen på Gyldendal, så kan dere ringe dette nummeret her. Og ta kontakt med oss, så skal vi formidle kontakten videre. Jeg tror han pleier å dra på jobben sånn i 8-tiden om morgenen. Stå på, karer. Det herlig å leve. Ok, Egil. Spill opp en låt, da. Akerbrygge. Hvor det? Hva, det koster ikke 100 kroner? Jo, det har gått opp. Gikk opp i går. Nei, i dag. Ja, velkommen til denne ekspressbussen til Kristiansand. Første stopp, Arendal. Hva er det dere da, kjære barndomsvenner, som jeg vokste opp sammen med? Har dere opplevd noe forferdelig siden sist? Noe grusomt, som har vært å nevne? Ja, det var noen som mente hadde vært med i det NOME-programmet. Jeg tror dette kan bli litt langt. Men du, dette med livet liksom, jeg tenker så forferdelig mye på hvor vidunderlig det er å leve liksom, at livet kanskje er det noe av det flotteste tidsfordrivet som finnes her i verden. Har dere tenkt på det? Og da mener jeg ikke livet, altså jeg mener ikke det å sitte i en stol og leve liksom, det er jo nærmest for hobby å regne. Altså jeg tenker på det å leve rått og uhemmet og helt på kanten av stupet hele tiden, sånn som vi liker å gjøre. Det er jo det som er å leve, ikke sant? Og det er jo sånn vi fire vennene alltid har levd, helt på kanten av det ytterst mulige. Og da kan jeg jo sammen med åndedrag nevne at mine tre aller beste venner her, de har nå bestemt seg for å gå til Sydpolen sammen. Og som de aller første i verden, så skal de gå uten å ha med seg hverken mat eller utstyr. De skal kun ha det de står og går i. For de regner selvsagt med å finne det de trenger langs løypa inn til Polen. Og det er jo fullt mulig å bombe mat til andre ekspedisjoner og sånne ting. Så må dere enda huske å stemple da, når dere kommer inn til Sydpolen, så dere får merke. Ja, jeg litt spent på å se hva som over kanten. Ja, og så ta med rikelig med småpenger, sånn at dere kan ringe meg hjem hele tiden og fortelle hvordan dere har det og sånne ting. Og skulle mot formodning gå galt, at dere kommer opp i trøbbel, at dere kanskje begynner å krangle i køen med ekspedisjonen foran dere eller noe sånt nå, så vet dere jo det at den norske stat betaler jo redningsaksjonen hvis det skulle skje noe. Det vet jo du, Mina, at du, hvis du skulle bli bustete på håret der nede, så får du gratis permanent når du kommer hjem. Å, ja, takk. Så da ordner jo dette seg. På fin sted. Ja, ja, ja. Husk å ta med varme sokker, så går det fint. Ja, det gjør jeg alltid. Faster, hva du til, Adrei? Er du klar over at det jeg som skal si det der? Se å komme deg inn og prøve å få kontakt med like. Dette er kriminalinspektør Virrum som er her. Det er ikke noe å se på her, det er sikkert bare et drap. Sikkert bare et menneske som ligger lemlestet og ille tilrett. De er pøl av blod og innvoller, naken. Med en diger stålampe banket tvers gjennom kroppen. Jeg venter til jeg kunne her. Forstyrre politiets arbeid her. Faster, faster! Hvor har den innpåslitne lille dvergen gjort av seg nå da? Foster, hvor du hen? Ja, her, sjef. Ja, så der du endelig. Ja. Ja, jeg kom så fort jeg kunne. Jeg var midt i noe viktig som var i ferd med å nå sitt dramatiske høydepunkt, oi, da du ringte. Ja. Men jeg fikk stoppet det hele, og ja, hun venter til jeg kommer tilbake. Ja, hva var det da, sjef?
Ja, hva var det nu igjen? Hva var det? Jo, jeg var midt I en filminnspilling om Napoleons felttog. Vi var I ferd med å avslutte slaget ved Waterloo. Vi hadde 10.000 statister, og jeg spilte selvsagt Napoleon. Å, fantastisk! Ja, så jeg må raskt tilbake, som du skjønner. Vel, hva har vi her da? Jo, et liksjef. Jaha. En kvinne. En kvinne. Hun lå naken I en pøl av blod på gulvet, så jeg dekket henne til. Ja. Det kan virke skjef som om noen har spiddet henne til gulplankene med en... Stålampe? Nei, en telefonstolpe, sjef. Jo, men det skal vel være stålampe, Foster? Vel, det en telefonstolpe. Ja, men nå har jeg allerede sagt stålampe til menneskemengden utenfor, så da tenker jeg vi sier stålampe, jeg, Foster. Ja vel, stålampe skal bli, sjef. Står den der borte? Ja, da tar vi rett og slett og erstatter den telefonstolpen med stålampen. Jo. Hvis du vil være veldig å ta I, jeg, Foster, så trekker vi telefonstolpen opp igjennom liket. Vil du komme igjen? Ta I. Nei, altså, Foster, du må anvende din muskel også. Ja, takk. Vi prøver. Kom igjen, og... Nei, den sitter bom fast. Ja. Foster, kan du gå ned I leiligheten under her og kontrollere at det ikke noen rampegutter som holder fast stolpen bare for å ærte oss? Ja, vel, sjef. Kjære diktafon, et vanlig menneske kan da umulig greie å banke en telefonstolpe tvers igjennom en boligblokk. Noe sier meg at vi har med topptrente folk å gjøre her. Så her er det kloremerker I treverket. Nøglene til morderen har trengt flere centimeter inn I stolpen. Åpenbart en person som ikke klipper nøglene sine for ofte. Ja, mer det ikke å si om den saken. Der du, Foster. Ja, sjef. Nu, hva fant du ut? Jo, det helt utrolig, sjef. Ja. Telefonstolpen har gått tvers igjennom 4 etasjer, sjef. Ja. Men det ikke det verste alt. Nei. Den har knust et kjøleskap, sjef, og ødelagt matvarer for flere 100 kroner. Ja, men dette jo vandalisme, Foster. Ja, det det, sjef. Jeg håper innelig dette var alt. Jep, nei, jo, altså, sjef, I første etasje, sjef, så har den spiddet et ektepar som lå I dobbeltsengen helt nakne oppå hverandre, sjef, og de var tydeligvis ferdig. Da håper jeg yndelig damen lå under, Foster. Nei, sjef, hun satt oppå. Ja, men da fikk de straff som fortjent. Ja, sjef. Og det slutt på griseriet for deres del uansett. Du vel, her ikke mer å hente, Foster. Vi går ut på gaten. Jeg har en følelse av at morderen befinner seg der ute et sted. Helt sikkert, sjef. Ja, her var det ikke mange mennesker å se, Foster. Nei, ikke levende selv, sjef. Det ligger liksom noe skummelt I luften der. Ja. Pass deg, Foster, det kommer noe ovenifra. Et lik til, sjef! Ja, så sannelig. Det åpenbart noen der ute som morer seg med å kaste døde mennesker på oss, Foster. Ja. Men så det, sjef! Det var da en usød, vanlig stor apekatt. Ja, men det jo King Kong, jo, sjef! Jeg har sett en film om han en gang, han helt gæren! Ja, det King Kong han kaller seg, altså. Ja. Nei, der knekker han jo kirkespirret hvert av. Oh, yes! Noterer han på herverk også, Foster? Ja, sjef! Og der, der velter han gamle hjemme! Ja, og hun... Nei, nu! Dette går for langt! Vent her, Foster! Ja, sjef! Men sjef, da, du må jo ikke gå bort til King Kong! Åh, sjefen går bort til King Kong, den nærmer seg King Kong, King Kong, King Kong, King Kong går mot sjefen! Sjefen går innan der, King Kong stopper, King Kong stopper! Sjefen snakker til King Kong! Du snakker til King Kong! Og King Kong svarer! Og hva gjør King Kong? Jo! King Kong snur seg og går! Sjef! Sjef! Og da, Foster, så der, Foster, ta det med ro. Jeg har ordnet opp I dette. Å, oh, takk, sjef! Denne King Kong lovet faktisk å slutte med fantestrekene sine. Men hva var det du sa til deg, sjef? Nei, jeg fortalte ham rett og slett at jeg personlig spilte hovedrollen I en film om Napoleon for tiden. Ja, sjef. Og da kom han inn på at han selv hadde spilt I flere filmer som ung. Ja. Men at han nu var fornærmet på samfunnet fordi at han gikk arbeidsledig. Å. Oh. Men han lyttet til en gammel kollega og lovet å slutte å drepe og herje, og heller anstrenge seg noe mer på arbeidsmarkedet I stedet. Ja, sjef. Og der ser du hva arbeidsledigheten kan gjøre med menneskefoster, og dette må politikerne snart forstå. Ja, det var klokt sagt det, sjef. Du ordnet opp I det. Du fikk jo utrettet mer på samfunnet I løpet av noen få sekunder, sjef, enn politikerne gjorde på mange år, sjef. Det gjorde jeg, Foster. Ja, det gjorde du, sjef. Det gjorde jeg. Ja, det gjorde du. Og til dere der hjemme, som sitter foran fjernsynsapparatet og driver dank, kom dere I arbeid alle sammen, for husk. Samfunnet trenger dere. Selv de av dere som store av vekst og har hår over hele kroppen. Det utrolig mange mennesker som har reagert med begeistring på Jan Pander Rolfsen når de så ham sist fredag. Mennesker som ønsker å slutte seg til verdens eneste totalfilosofiske bevegelse. Vi har fått massevis av brev, vi har fått massevis av telefoner. Her har jeg blant annet et brev fra en enslig mor som ønsker å forlate sine 8 barn og småbruket sitt for å følge Jan Pander Rolfsen på heltid. Og millionene de strømmer inn til Jan Pander Rolfsens planlagte studie- og forskningssenter på Mallorca. Og vi vil at dere skal se hva pengene deres blir brukt til. Vi har allerede kjøpt inn denne vakre pelsen til vår karismatiske leder, slik at han kan vise seg internasjonalt uten å føle skam.
Og vi har også kjøpt inn disse kostbare, flotte diamantene, slik at han lettere skal få tak i damer. Men nå kommer endelig det dere har ventet på, folkens. Jeg gir ordet til føreren selv. Ta imot Jan Panderolfsen! Hei, hei, alle sammen. Livet er herlig, dere. Det var godt humør, det. Jeg har nettopp kommet hjem etter et besøk hos min gode venn Paven i Roma. Da jeg ble kjent med ham for mange år siden, drev han og solgte brukte herresokker i Warszawa. Men nå har han skaffet seg et flott Vatikan med alle bekvemmeligheter. Paven og jeg drakk masse øl og grillet pølser over lysene som brant i Peterskirken. Vi drøftet religiøse problemer også. Paven mente at alle veier fører til Rom. Men jeg fortalte ham at jeg visste om en vei som ender i Skogholtet ved Hokksund. Da ble paven litt lei seg. Men så drakk vi masse øl, og da ble han glad igjen. Og så ble vi helt ville og gærne og tullet masse. Jeg dyttet paven inn i en busk, og han spente bein på meg. Paven snudde hatten sin bak fram, og så dro han kjortelen sin over hodet og flakset av gårde mens han brølte stygt. Vi skremte noen nonner ut i en dam, og så kastet vi stein etter noen svaner og masse andre ville ting. Og vi lo hele tiden. Og vi var enige om at livet er herlig. Og husk det, at alle mennesker er til enhver tid like i nærheten av seg selv. Hei, hei, alle sammen! Ja, det er bare én ting å si, folkens, at Gud kan umulig ha skapt denne mannen. For så bra verktøy har ikke Gud. Og hvis dere der hjemme nå kjenner en salig kribling i biorytmene deres, hvis dere merker at astrallegene deres er i ferd med å svelle ut, så ikke bli redd, for det er bare Jan Panderolfsens altoppslukende kosmiske urplasma som er i ferd med å stige opp i dere. Det var der den var. Bartender, hallo bartender. Hallo. Hallo herr, nå tror jeg det er min tur. Hallo. Hallo, hallo. Hallo herr, ja. Hallo, både her og der. Det er helt vanlig det. Kan jeg få en whisky? Å, det er dem, ja. Hvordan i all verden kom de til min her da? Gjennom døren, selvfølgelig. Ja. En whisky med is, takk. Var det mørkt ute når de kom? Tenkte de på det? Ja, det er veldig mørkt ute nå, ja. Akkurat. De er redde for mørket, de, og så var det derfor de kom inn hit, da. Og så de tror det er noe farlig der ute, og så tror de at de unnslipper å være smittet inn på en hvilket som helst var de, da. Nei, jeg hadde bare lyst på et par besøk, ja, så... Ja. Hvis det er et monster der ute som har bestemt seg for å drepe dem og rive dem i småbiter, tror de da ikke at dette monsteret er i stand til å spore dem opp her inne? Tror de det nytter å slippe unna et monster som kjenner trang til å drepe og lemles? Svarte de på det, og tenkte de på det før de svarte på det, og nå ga de uttrykk på det her da? Nei, overhovedet ikke. De har bare lyst på noe å drikke, du. Å, de frykter monsteret dem selv, de. Nei. Vet du hva? Si meg en ting. Er de plaget av abnorm neglevekst og hårvekst i perioder? Hender da tennene deres blir lange og spisse om nettene? Så, hva sier legen deres om dette her da? Spurte han dem om det? Nevnte jeg det på dem nå nettopp? Du, hør her. Tror du jeg finner meg i å bli trakassert av en type som ja, deg? Ja, se der har vi monstre deres. Ja, det er monstre deres som titter frem nå. For jeg sier, ja, det er deres monster. Ja, så titt, titt, monster. De er ikke redde for meg, vei. Kan jeg være så snill og få en visning? Ja, svarte de på et av de tidligere spørsmålene jeg stillte? Var det de som svarte? Ja. Ja, de er sikre på at det ikke er monstre der som blandet seg inn. Da vil de at jeg skal spørre dem om det. Nei. Ja, hva svarte de på nå da? Jeg svarte ikke. Jeg ber på mine knær om at du er så snill og heller opp i en dobbelt visning. Akkurat det, så nå virker de meget, meget rolige. Da tenker jeg vi sier at dyr i dem har gått i ro for i kveld, og så tenker jeg, ja, da tar jeg hundlappen der og sier tusen takk for det, ja. Ja, så får jeg en viske for denne. Si meg en ting, bare...
Var det jeg som spurte dem om de var mørke? Ja, men jeg ikke det. Da kan de gå ut i mørk, og så kan de hilse på angsten deres, og så kan de hilse på meg, jeg bartender her, og så kan de komme igjennom en uke, og så kan de fortelle om alt det rare de så der ute da. Og så får jeg en whisky først. Den skal de få når de kommer igjennom en uke, og så skal jeg spandere brus på monstret deres, de lovte jeg akkurat nå for noen få sekunder siden. Ja, nå var det han som gikk, og så var det jeg som ble igjen. Det merket jeg veldig tydelig. Var det jeg som sa det? Jo, jo. Kjære seere, jeg vil gjerne få lov å takke dere for at dere ser på mitt program her på NRK i kveld. Jeg glad for at dere har valgt side i den nådeløse kanalkrigen som pågår der ute. Og dere skal vite at fienden hele tiden prøver seg med billige triks for å lure dere vekk fra NRK. Se på dette her, for eksempel. En ordentlig guffen liten kar det der. Stikkordet var altså krypdyr, og hei, du skulle finne den fjerde hei. Og den... Hei! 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 Hvordan går det hallo. I din kanal nå? Hvordan går det i din kanal? Hvordan det går i min kanal? Ja. Hvilken kanal er du? Det var en feil her. Hvilken kanal er du på? Det her er TV Norge. Jaha. Ja. Hvorfor driver du å legge kabal egentlig? Er det vanskelig å få tida til å gå bort på stedet? Nei, men altså, jeg holder på med en av oppgavene i kasino. Ja. Hvor mye penger har du delt ut i kveld da? Nei, vi har delt ut premie for 75 000 og... Ja, det er jo litt da. Ja. Ja. Nei, vi har ikke delt ut så mye i kveld. Vi sparer, ja, altså, unnskyld, men... vi sparer alt det siste programmet, for vi synes det er bedre at én person blir mangemillionær enn at vi skal drive og strø rundt oss med småsummer hele tiden. Ja, men vi... Altså, vi tenker jo forskjellig, men det er plass til oss begge. Det er plass til oss begge. Ja, men hvem er det krigen med nå, da? Men du, hva sier sjefen din til at du driver og parkerer bilen din i studio hele tiden, når du kommer på jobben? Er det så dårlig med parkeringsplasser i TV Norge for tiden? Nei, du, hvem det som... Du... Fortsett med greiene dine, du. Skal jeg fortsette med mine greier? Hvis det er noen av dine seere som vil komme på mitt show, skal vi alltid rydde plass til dem ved et bord. Du, nå kjenner jeg igjen stemmen. Det er ikke så mange av dem. Ha det. Ja. Ja, ha det. Vi gir oss nå. Gå tilbake til ditt nå. Ha ja, det. Ja, ha det. Det var raskert da. Ok? Ha det. Du driver ditt, jeg driver mitt. Heidi ho. Stikkordet var altså krypdyr. Ja. Vi har kommet frem til kveldens konkurranse, og det er dere seere som skal være med og konkurrere i kveld. Og svaret på spørsmålet som jeg om et øyeblikk skal stille, skal dere ringe inn på dette nummeret. Og spørsmålet dere skal svare på er, hvor lang tid tror dere at det er igjen av dette programmet akkurat nå? Og dere i salen, dere skal også få være med og konkurrere. Dere skal gjette hvor mange seere som greier å gjette hvor lenge det er igjen av dette programmet. Vi har flotte premier også. Dere seere kan vinne rekkehus, og jeg snakker ikke om én lusen seksjon, jeg snakker om hele rekka! Med småbarnsfamilier og biler og alt som hører til. Dere i salen, dere kan vinne dette flotte fondysettet, som har tilhørt selveste greven, Varg Vikernes. Han har selv donert dette fondysettet, han har forskjellige grunner ikke brukt for det lenger. Og han har egenhendig gravert inn autografen sin, brent den inn under her. Dette kan bli et flott minne om en dramatisk periode i norsk kirkehistorie. Musikk! Kjære venner! Skal nå få møte en av Norgeshistoriens mest betydningsfulle personer. En meget god venn av meg for øvrig. En mann som har reddet Norge ut av knipa utallige ganger. Ta imot kveldens hovedgjest! Dette er representanter for Folkedypet. Kanskje litt uvant for deg, men...
Marius, Marius, hils ordentlig. Han der kontrollerte mesteparten av Norge før du ble født, faktisk. Vær så god, ta plass her, Kåre Willoch. Sånn taburetten, da. Ja. Lat som du hjemme, eller hvor du pleier å oppholde deg for tiden. Takk skal du ha. Oi! Synes du den samme, jeg, Kåre Willoch? Takk skal du ha. Du den samme også. Ja. Ja, vet du hva? Jeg har alltid vært litt redd for deg. Hva sa du? Jeg redd for deg, det mye bedre begrunnet. Mener du det? Jeg tror jeg litt reddere for deg. Ja, takk. Jeg lurer på å gjemte meg når du var på fjernsyn når jeg var barn. Jeg tror ikke jeg var. Jeg tror du hadde litt med at jeg var så redd du skulle overbevise meg, for du hadde så veldig... Du hadde sånn veldig karisma og virket så overbevisende, så jeg var redd at jeg skulle bli bråinnmeldt I Unge Høyre før jeg hadde sluttet med bleier, og det jo litt I overkant kanskje, selv I Unge Høyre. Det hyggelig I dag, synes jeg. Ja. Det lenge siden du har vært vist frem på TV nå? Ja, det det vel. Ja, du har ikke hatt noe... Du har ikke vært med I noen programmer I TV 2 eller TV 3 eller TV Norge eller noe? I det siste? Nei, jeg tror ikke det. Nei, ikke underholdningsprogrammer. Ja, herlig, vi har gjort en skur. Ja. Applaus for det. Du har ikke fått tilbud om noe eget TV-program, du? Er det meg det fikk til? Ja. Ikke enda. Nei. Nei. Man får gjøre det man kan her I verden, liksom. Men Kåre Willoch, hva har du betydd for Norge, egentlig? Jeg tror det veldig mange av seerne som lurer på. Kan du ta det veldig kort? Nei, jeg tror ikke det, du. Det blir ikke noe. Det blir ikke noe kort greie, nei? Nei. Nei, men du har jo vært statsminister. Ja, det riktig. Ja, og det var opp til flere ganger også. Du hadde en periode hvor du kom og gikk veldig. Nei, det var en gang. Det begynner å bli lenge siden. Der ser du, altså, du gjorde et så grunnig inntrykk på folk, at folk tror at du har vært statsminister 4-5 ganger. Ja. Men si meg, nå du fylkesmann. Ja. Hvordan opplever du dette, at du liksom, du hadde på en måte hele landet I klørene dine, og nå sitter du bare igjen med et puslete lite fylke? Ja, for det første. Det må da være vondt og bittert, liksom. Jeg var så nær, og så glipper alt, og så sitter man bare igjen med noe filler, liksom. Jeg ser det ganske omvendt, du. Ja. For det første så har man jo ikke landet I klørene, da vet du, man gjør så godt man kan. Jo, du kontrollerte jo store deler av landet I en periode. Det ikke noe lite puslet til fylket, skal jeg si det. Det ikke det? Nei. Nei, jeg vet ikke. Det mye bønder. Det mye bønder. Hvordan opplever du det, liksom, som såpass urban, at det såpass mye bønder som renner ned døren din og skal ha hjelp til alt mulig? Jo, de hjertelig velkommen, og det ikke for mange av dem. Synes du ikke det? Nei. Du vil ha flere bønder? Ja, jeg synes det fint. Ja, men du, dette med EU og EF og EEC og sånt, har du tatt stilling til det? Ja. Hva liker du best, da? Ja, EU og EEC? Ja. Ja, jeg liker EU best. Ja. Du for, eller? Ja, for det. Du det? Har du vært det? Har du ikke ventet det? Du, jeg sliter veldig med dette her. Ja. Jeg lurer veldig, liksom, en dag synes jeg Lahnstein liksom fotografert på den riktige siden, og da vondt, ikke sant? Og andre dager så kan han, Kristen Nygaard, komme og ødelegge alt sammen. Kan du gi meg noen tips, liksom? Kan du bare liksom overbevise meg litt grann her og nå? Ja, med EU. Ja, altså, hvorfor bør jeg gå inn I EU, liksom? Jeg gjør det veldig kort. Vil du ha det alvorlig? Ja, altså alvorlig. Vi da I midt et alvorlig samtaleprogram, vi ikke det da? Jo, nei, jeg var bare ikke klar over det, men... Ja, nei, jeg det. Jo da, jeg har gode grunner, ja. Hvis du vil... Følger dere med også? Ja, fornøyheter. Hvis du vil at Norge skal ha like stor innflytelse over det som skjer rundt I Europa som andre land har, så må du stemme ja. Ja. Er ikke det greit da? Hvis du vil at Norge skal være uten innflytelse, så stemmer du nei. Akkurat, så det går litt på selvbildet her, altså. Ja, så du stemmer ja, ikke sant? Så hvis man vil liksom ha alle raringene herfra inn, så stemmer man ja. Og hvis man vil være litt skånsom overfor Europa, så stemmer man nei. Det sånn å forstå. Du jo for EF og EUS, du for NATO og Frimurlosjen. Du liksom for alt. Du positivt til alt, du. Nei, ikke Frimurlosjen, nei. Nei, men du positivt til alt. Hvordan går det liksom med du som, du har jo et image som konservativ har hatt I alle år, og plutselig så du for alt liksom. Hvor det egentlig du konservativ da? Jeg mener du har en klesdrakt som du kunne gått rett inn på hvilket som helst houseparty. Hva mener du? Hvor det, altså, hvor det blitt av konservatismen? Det fint, det riktig positivt. Det ikke noe særlig positivt i Frimurlosjen, det må jeg si. Nei, nei, men altså konservativ skal jo prøve å holde det litt, ikke sant? Prøve å ta vare på det som og prøve å sabotere framskritt og liksom prøve å holde det litt. Ja, hvorfor gjør ikke du det? Det var mer morsomt enn riktig, vet du. Hvorfor gjør ikke du det? Å holde hjem på fremskrittet? Ja. Nei, fordi det ukonservativt. Applaus for det, ja.
Jeg ble sliten av alt dette her, ja. Du måtte stille så mange intelligente spørsmål på rappen, liksom. Da begynner det å bli litt sånn sår, litt sår I barken. Det noe du vil si til slutt, liksom? Noe du vil hilse deg innan Førde? Skal jeg gjøre det for deg, eller? Ja, du kan hilse til innan Førde og... Nei, vi skal være hyggelige nå. Ja, ja, ja. Nina, det noe du lurer på? Tør du ikke det? Nei. Det like greit det, Marius. Får vite det jeg lurte på, ja. Ja. Lurer ikke på hvordan at han kan fortelle hvordan det sår til Norge på hestesporvognens tid eller noe sånt nå? Du som såpass ung? Jeg har bilder av det hjemme. Ja, han har bilder av det hjemme. Nei, men da... Da tror jeg bare vi dundrer videre. Er dette på stedet? Dette en bar og en restaurant? Ja, det riktig av meg å gå inn her. Nei, du kommer ikke inn her. Det din hundrelapp som ligger der? Det din? Dette en meget fin vin. Hva dette for noe vin? Går det an å drikke så gammel vin? Så smaker denne her, rett om jeg smaker på den. Men, hei, du, bartender, ta og... Se! Det gikk fint da, nå drikka den der. Der dette av din sigar, kan jeg røyke på den? Ja, det ryker fint da! Åh, det din sigar, da. Dette sigaren til han som sitter der borte. Du interessert å smake på den sigaren? Du kan lukte på den. Går han å ete den, tror jeg. Det rekker meg å ete den. Jeg har lyst til å smake den, da. Var litt varm. Er det bip? Er det bip? Hvorfor tar du så små biter? Går han å ta hele en smale, vet du? Åh, gikk fint han å ete den igjen, Beta. Hvorfor har du hånda opp under skjørtet på hodet? Kan jeg gjøre det? Jeg kjenner jeg floppen det her. Oi, oi, oi! Du har jo pels der, jo! Visste du at du hadde pels der? Hva dette for noe? Kan du gjøre med denne? Hva går an å gjøre med denne? Du fisk? Du laks? Går an på meg og så stappe det fiskehuet ned I kaka hvis at fisken har lyst på kake? Det galt av meg å gjøre det, da? Åh, det var deg. Åh, nja, nja, nja. Har du fått nok kake nå? Har du lyst på noe annet? Eller vil du ha mer kake? Nå forsvinner du. Nå vil ikke jeg se deg her mer. Nå forsvinner du en gang for alle. Oi, du røyter jo. Har du din pels? Vil du ha den igjen? Vær så god. Dette din lommebok? Det riktig av meg å ta den? Kjære venner, det alltid vondt å ta farvel. Det smerter å måtte skilles fra den man glad I. Men jeg må dessverre runde av nå, ja, altså. Husk neste fredag, og ikke glem å sende inn penger, da! Ha det! Den satt! Du, hva mener du med satt? Nei, programmet, altså, det svingte, det var kjempetrøkk. Du, Jespersen, her var det ikke mye som satt. Her lå det nede og virka rimelig dødt. Hørte du dødt? Jo, men jeg gjorde jo masse grimaser. Jeg virka jo veldig livlig. Smittende latter, og det hadde jeg. Jespersen, nå har jeg satt frem med dette tarvelige tivoliet. Nå får du en ny produser fra neste gang. Hvis det blir noe neste gang, da. Men du lovte at det skulle ha en hel serie, at det skulle være mange programmer. Men herregud, det tar jo tid før... Hallo! Hallo!